Jeg gir nå ordet til direktør for helsedata, Gunn Peggy Knudsen ved Nasjonalt folkehelseinstitutt. Vær så god. Er den på nå? Ja. Tusen takk. Fordelen med å komme sent i talerekken er at veldig mange av poengene allerede er tatt opp, og jeg er i stor grad enig med mye av det som er sagt. Det jeg hadde tenkt å trekke fram var først overordnet, så er jeg også enig at dette er et veldig riktig steg i riktig retning. Så overordnet så er det veldig bra, mener vi. Jeg vil spesielt da vektlegge dette med at formålet er forutsigbar og ensartet praksis i REC. Det tenker jeg er veldig bra. Og som Christian var inne på, det at man har løftet fram de etiske vurderingene og perspektivene, synes jeg også er veldig, veldig bra. Og som flere har vært inne på, dette med at man nå synliggjør forskjellene mellom klinikknært og befolkningsundersøkelser, igjen veldig bra. Men da har jeg lyst til å si litt mer om det. For det er veldig bra at man får fram forskjellene. Og det synes jeg egentlig innleggene i dag også har synliggjort hvorfor det er viktig. Men jeg har lyst til å understreke at vi må da være forsiktige. Det er kanskje det du mener med den glidelåsen. Men jeg tenker dra den glidelåsen over mellom klinikknært og pasient- eller befolkningsbasert forskning også. Fordi formålet med befolkningsbasert forskning må jo være at dette tas ut i klinikken på et eller annet tidspunkt. Og her er det en stor utvikling over tid. Så jeg tenker det å få inn det med at her må vi ha, vi må ikke tenke siloer, men vi må tenke samarbeid også mellom klinikknært og befolkningsundersøkelsene. De andre har også vært inne på dette med grenseoppganger. Det er vanskelig å være uenig i mange av de ordene som legges frem her, og jeg synes at de er litt bedre beskrevet nå enn man har litt bedre løftet frem. Dette med diagnostiske eller behandlingsmessige konsekvenser, handlingsutløsende og vesentlig helsegevinst. Det er veldig bra, men det vi nå trenger er å se det i praksis. Altså, hva betyr det egentlig? Hva er det vi legger i de begrepene? Og jeg skjønner godt at man ikke vil spesifisere det her, jeg er ikke ute etter det, men jeg tenker at det også er da viktig med dialog med REC, med NEM, men også i feltet. Vurdering av ulike typer funn. Der tror jeg kanskje det var en, eller det var du som sa det, som ikke gikk klart nok fram, synes jeg, i retningslinje, er hvem gjør den vurderingen? Er det lagt på prosjektleder? Er det prosjektleders ansvar å gjøre en egen vurdering av funnet, eller skal man gjøre det i dialog med REC? Så tydeliggjøre det samarbeidet som jeg synes mye bedre har kommet fram, at man egentlig mener i dagens innlegg, det tenker jeg er viktig. Også litt noen spesifikke punkter til noen av punktene til retningslinjen. Dag var inne på det med kvalitetssikring. Igjen, det er veldig vanskelig. Jeg tenker alle vil være enige at før man gir tilbakemelding, så må man kvalitetssikre funnene. Og det står veldig sånn konkret, veldig spesifikt, veldig tydelig. Og så blir spørsmålet, hvordan gjør man det? Og hvem gjør det? Er det Dag som skal gjøre det? Og ikke minst å få det inn i den flytskjema eller den sammenhengen når det gjelder med informasjon og tilbakeføring av resultater. Jeg tenker at kvalitetssikring av et funn, da må man jo faktisk snakke med pasienten eller deltakeren for kanskje å ta en ny prøve. For en ny prøve i seg selv tenker jeg er viktig i kvalitetssikring av et funn. Og da må man jo snakke med deltakeren før man har er helt sikker på funnet. Så det har jeg tenkt litt, hvordan, tenkt litt mer rundt det. Det tror jeg blir viktig. Jeg har skrevet ned et punkt som noen også har vært innom når det gjelder ikke-anonyme genetiske data. Vi er helt enige, og jeg tenker det er fint å få den tydeliggjøringen. Det står om at man skal redegjøre for tiltak for å redusere teoretisk risiko for reidentifisering. Og det står til og med, i hvert fall sånn som jeg leser det, så står det at dette er noe vi skal skrive i informasjon og samtykke til deltakerne. Og da blir jeg veldig nysgjerrig på hva betyr det. Jeg forstår det ikke helt. Og da tenker jeg at dette må vi også diskutere og få eksempler på, for at det skal være forståelig for deltakerne også. Deling av data.
Veldig viktig. Fint at det kommer på dagsorden. Jeg synes kanskje ikke det tydelig nok hvordan man faktisk igjen skal håndtere det. Det ekstremt komplekst. Det blir... Vi ser jo det, altså interessen, når man har et datasett, interessen for å ta del i det, er jo veldig, veldig stor. Jeg tror vi kan løse en del av det med å gi tilgang i stedet for å dele. Altså at man tenker deling som å gi tilgang. Men jeg tror at det blir omfattende når man trekker inn dette med informasjon, om det skal skje på prosjektbasis. Så igjen å tenke flytskjema og se på realitetene blir viktig. Og også vil jeg bare helt kort nevne det med hva med deling av data med næringsliv og industri. Det er jo et felt som er i utvikling, og som vi jo ønsker å gå mer inn i, dette med å tenke innovasjon. Jeg tenker det er jo, sier seg litt selv, hvis industrien er interessert i et eller annet funn og vil gjøre en validering, gjerne mot persontilpasset medisin, så ligger det implisitt i sakens natur at her er det noe av gevinst for individet. Hvis ikke, så vil ikke næringslivet eller industrien være interessert i det. Så det å tenke litt rundt det, tror jeg så er nødvendig. Jeg vet også, eller har hørt eller forstått at her er dette gjort, arbeidet med dette er gjort i samarbeid med helsedirektoratet, sånn som jeg har skjønt det, eller etter innspill. Men jeg vil også da lure litt på, er det sånn, dette er jo retningslinjer fra NEM, det vil si at det er fortolkninger fra NEM. Er det sånn at helsedirektoratet stiller seg bak det? Så er det det tenker jeg er noe, det er fint å tenke rundt kommunikasjon rundt disse retningslinjene. Til slutt litt om hva jeg ser konsekvensene, litt flere konsekvenser for oss som aktører i dette bildet. Enhetlig nasjonal informasjon har jeg skrevet som nøkkel for meg selv. Det er flere sånn konkrete eksempler på at vi skal informere noe. Vi skal ikke si noe om det selve funnet, men man skal si noe om generelt hvilke type sykdommer man kan finne funn ved og sånn. Og da tenker jeg det er viktig også å snakke sammen. Både befolkningsbaserte undersøkelser og med det klinikknære forskningen. Det samme gjelder med dette filtreringsteknikkene. Jeg tenker at den er veldig fint på papir, men i praksis så er jeg veldig usikker, både på grunn av det Dag sier, men ikke minst dette med hvordan sikrer vi at vi gjør det likt nasjonalt sett. Er det opp til den enkelte forsker å finne en eller annen liste eller en eller annen filter som er bra? Hvordan sikrer vi at vi deler informasjon og praksis rundt det? Det var egentlig det jeg hadde tenkt å si. Takk for gode innspill og råd. Jeg kan si kort at dette er NEMs retningslinjer. NEM er uavhengig faglig, og det er viktig at det er NEM som står som eneste avsender og forfatter av disse retningslinjene. Helsedirektoratet har vært orientert om prosessen. De har fått retningslinjene til gjennomlesning og kunne kommentere på dem, men det er NEM som utgir dem, sånn at Helsedirektoratet vil ha anledning til å komme med sin vurdering og eventuelt korreksjoner hvis de ser behov for det i ettertid.